er, og er. Just wanna know you. Minus 52 cents på tatsen. Shalom! Så du har litt å si på en måte hvorfor vi driver med musikk, kanskje. Mm. For eksempel da, da trenger ikke alltid være en prestasjon. Ah. Oi. Eller for eksempel vi kan bruke det til lovsang, sant? Og da er jo ikke det viktigste det at vi gjør det perfekt, men at vi bare ærer Gud med det vi gjør. Mm. For min del så er på en måte Gud en veldig stor del av musikken min. Da at jeg spiller piano og sånt er leder av han, vil jeg si i hvert fall. Og så kan vi liksom bare gjøre det til Guds ære. Til God be the glory, to God. Jeg tenkte på noe. Fordi er det ikke bare det å spille musikk, men jeg liker veldig godt å bare kunne høre på låtsang også. Eller ofte hvis jeg tenker at ok, nå er jeg syklist og leser Bibel eller et eller annet og be, men jeg er sånn, jeg har ikke peiling hva jeg skal si. Jeg bare setter på låtsang, og så la på en måte det snakke for deg da. Jeg merker også spesielt når jeg leser salmen, så var det liksom, det var veldig lett at det satt ord på akkurat det jeg hadde tenkt på, det jeg hadde prøvd å formulere, men ikke fått det til, og så bare sånn, åja, det er akkurat det jeg mener. Og salmene er jo lovsanger det også. Jeg tror at egentlig musikk alene kunne fått meg til å kjenne til morgenen Gud. Det er bare lyd da. Men det er som er så næringen da. Bong, boing, doing, boing, you. Ja, jeg kjenner ofte på at hvis jeg ikke klarer å liksom si, uttrykke meg med ord, så pleier jeg ofte bare spille. Det kan være at jeg bare sitter alene og lovsinger gjennom bare å spille. Eller så liker jeg også å skrive, og da, hvis jeg føler for det en dag, så skriver jeg. Musikken er jo en gave. Og da vil vi, vil jo bruke den musikalske gaven vår liksom til noe bra. Jeg har fått skapt for utfoldelse. Bruk det til ære til Gud, og kos deg med det. Og man trenger ikke være best. Kanskje i Guds lys. Er det nytt dag også? Ja. Hvis du liker musikk, og liker Jesus, start på Kongshaug. Yeah! Hvis du eventuelt er for gammel til det. Gi opp! Løtt til et kloster. Eller bare lovsyn der du er. Ja, det var en bra... Selv hvis det er en ørken, så kan du lovsynge, og så betyr det masse. Selv om ingen hører på deg, er ikke det kult? Rona is a queen. Skal du bli en kink? Ja, du blir en kink. Nei, jeg klarte det ikke. She has done. Amen! Ja! Ja!